En god stund har den vesle øya Skrova i Lofoten vært det eneste sted å få tak i de nye ferdigdessertene fra Freia. Og dette har virkelig satt Skrova på kartet. Det er veldig spesielt for Skrova at du får noe helt eksklusivt hit, på en måte. Ja, det kommer sikkert å bli så skikkelig sjokoladepudding-kjendis. Vær så god. Skal jeg prøve? Klar, ferdig, gå. Du har vel ikke et sjokoladepudding siden du gikk i kortboks? Nei, det er akkurat det jeg ikke har gjort. Nå finner du endelig de deilige ferdigdessertene fra Freia i din nærmeste butikk.